Hva skal dere gjøre denne Valentine's Dayen? Gi kjæringa korv! Ja! Ja, ja, ja! Hei alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det Valentine's Day, og jeg har ingen kjærester. Det er kjærester. Og jeg vet jo at Herman, han har brukt flere titler i clickbait-titlerne sine om at har jeg kjæreste, jeg har kjæreste, og vi kommer til poenget. I dag skal jeg nemlig intervjue folk om hvordan kan man få seg en kjæreste. Har de kjæreste? Har de noen tips? Så vet dere hva, folkens? Vi kan egentlig bare gå videre. Har du noen kjæreste? Nei, dessverre. Hva er drømmegutten for deg? Han må ha krøllete hår. Krøllete hår? Ja. Shit, men ellers, er det noe som er turn on, eller er det noe som er turn off? Det er veldig turn off hvis du er veldig påtrengende og sånn ekkel. Ikke vær ekkel. Du får ha en fin dag videre, og så er det bare jakten på kjærligheten, holdt jeg på å si. Ha det! Er det noe turn off, eller er det noe turn on med gutter eller jenter eller alt som finnes, om det er noe dyr? Turn off på sånn en dyp, ikke? Ja, da kan du ikke ha feilet litt. How do you get the girl? No, it's a different from Hallo, bro. Yo. Yo, bro. Ok, du, har du kjæreste? Selvfølgelig. Ok, men har du noen tips til hvordan man kan få seg en kjæreste? Vær litt kostbar. Hva mener du er liksom turn on, turn off med jenter? Ikke røyk. Ja, bra. Dritbra, kompis. Dritbra. Men hva skal du gjøre på denne Valentine's Dayen? Bro, jeg vet ikke, ass. Netflix. Ja. Alene. Du, har du en kjæreste? Nei. Du har ikke det? Nei, men har du noen tips til hvordan man kan skaffe seg en kjæreste? Flørte mye. Flørte mye? Ja. Hello. Hi. Hello. Can I take a quick interview? Valentine's Day, questions about Valentine's Day to YouTube. Sorry, I didn't understand it. What kind of day is it? Well, it's a celebration. Valentine's Day. It's on Thursday. But I can take questions about relationships. Okay. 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 Do you have a girlfriend? No, sorry, no. No, no. No, no, okay, no. Okay. Have a nice day. Okay, bye bye. Har du noen tips for hvordan man kan få seg en kjæreste? Snakke med folk. Er det noen turn on, turn off greier? Altså, stille gutta, det er turn off. Ja, men er det noe turn on? Er det noe som du legger merke til, eller? Humor, definitivt. Hvis du sier noe skikkelig rart noe, ja, da vil folk huske det dagen etterpå. Ballehår! Ok. Ja. Oi. Hello? Hello? Have you time for a quick interview? No. No, okay. Okay, have a nice day. Friendzoned. Hello, do you have time for a quick interview? Yeah. Do you have any boyfriend or girlfriend? No. No? How do you get a girl?
or a boy? I don't know, that's why I'm single. Is it any turn on, turn off with the boys? With boys? Yeah. I like boys like you. Like me? Oh. Yeah. I mean, this is so fun. But you should have find a... videre? Future. I'm really bad at English. Really? Yeah, really. I didn't notice. You didn't notice? No, no, no. Oh, thank you, thank you. Hello, are you did a chocolate interview? Yes, in English. Yeah, in English. Do you have any girlfriend or boyfriend? Not yet. Not yet? How do you get a girl or a boy? By the eyes. By the eyes? By eyes, yeah. Yeah, that's a good tip. What are you guys doing on this Valentine's Day? ¿Qué se hace la primera cita? Eating ice cream or... Yeah. Have a nice day. Yeah. You too. Okay. Bye-bye. Bye. Do you have time for a quick interview? Do you have any tips to get a girl or a boy? Just try to be kind and respect him. Yeah. Just be active. Active? Yeah. You should have a nice day, future. Yeah. Subscribe to Hermandal. Hey. Yeah. Og gutta, har dere tid til et kjapt lytteintervju? Ja. Ja, det er heftig. Ok, nice. Har dere noen tips på hvordan man kan få seg en dame? Det første tipset, du burde se ut som meg. Ja. Få deg denne her lua her, få deg liksom jakka, få deg ansiktet. Ta deg en korv. Ja, ta deg en korv, det høres jævlig bra ut. Men altså, hva skal dere gjøre denne Valentine's Dayen? Gi kjæringa korv. Ja. Oh yeah, boy. Lettere er det faen ikke. Men er det noe sånn turn on, turn off med jenter? Det som er kos, det er bigge brøster og er fin stjert. Oh yeah, boy. Jeg er fullstendig enig i det han sier. Kommer godt med et fint, søtt ansikt også. Det er det. Ja, det er kos. Det er kos. Og med mindre du ikke har fint ansikt, så er det bare å ta en sånn påse på hodet. Ja. Have you time for a quick interview? Ok, har dere noe cash med litt sånn småpenger? Har du tid til et kjapt litt intervju? Oh yeah, boy! English. English. Do you have time for a quick little interview? Interview? It's about how to get a girlfriend. Your friend? Yeah. Do you have a girlfriend? We have girlfriends. We were just talking about this topic. Yeah. But how do you get a girl? I don't know. I don't know? How is this possible? Can you tell me? I don't know. That's why we're going around and asking people. Kartel bir numara en büyük. Cehennemden çıkan çılgın dur. 25 yaşında 100 binlik araba. Nerede geldi bu para? En iyisi sorma. Anlamazsan kafan almaz yorma. Caddeler kan. Kan bile kırmızı. Karakan. Karakan geri geldi buraya. I'm from Turkey. Yeah, from Turkey. Oh, but what are you guys doing this Valentine's Day? I'm going to celebrate it with my wife. Yeah. I'm married. Yeah, congratulations. Enjoy. Of course. Okay. Oh yeah. Yeah. I love Turkey. Subscribe to Hermandal. Hey. Hi. Hva heter du? Jeg heter Mar. Har du noen damer? Nei. Du har ikke damer? Jeg har hatt det før. Du har hatt det før? Ja. Men har du noen tips på hvordan man kan få seg en dame? Først, man skal være snill. Snill, ja. Veldig viktig. Kjøp noe ting til damene. Ja. Og boom, da får du damer. Og boom, der har du damer. Men hva skal du gjøre denne Valentine's Dayen, kompis? Så, da kjøper jeg bare en greie. Greie? Skjønner du? Ja, hvordan greie bare... Halsbånd. Halsbånd, ja. Ja, så koser jeg. Ja, dritfett. Men du får ha en fin dag videre. Tusen takk. Ok, ha da. Hei, ok, ha da.
Hallo, folkens! Hallo! Ja, det er Kalle Kukvik her. Jeg står på taket av operataket. Dere ser meg sikkert ikke. Jeg er der egentlig ikke. Gjerne kommenter hva du skal gjøre på valentinsdagen. Kommenter hva du synes om denne videoen. Like denne videoen, fordi vi er tilbake neste tirsdag og fredag klokken 15:00. Ha det bra!